Hei, velkommen til Bredsund Takras. Som du ser, ser ut av gård, og det er alltid kjekt å gå tur i det fine norske været. Og da er det jo alltid kjekt med å ha en turpartner. Hallo! Og når du har en god partner, så er det også kjekt å ha et spill hvor det er godt å ha en god partner. Så i dag skal vi snakke om et spill som handler om en slags partnerskap. Men kanskje ikke et bra partnerskap heller, fordi det er noe som er galt. Men kanskje klarer å løse det. Og til slutt så ender det opp med å holde hender. Så spillet heter And Then We Held Hands. Hello! Endelig oppe. Da er det på tide å slappe av litt. Ha med litt varm drikke og godt med vann og mat. Og så et spill selvfølgelig. Ja, da var vi ute på fjellet med et spill. Det er ikke ofte det skjer, for det er ofte mye vind. Og du ser godt her flyter litt og går allerede. Men det spillet her er et spill for et par. Ikke nødvendigvis et kjærestepar, men det er et spill for to. Ikke nok med det, men det er et samarbeidsspill, hvor begge har som mål å komme til midten med disse to steinene her. Og det høres ganske enkelt ut, ikke sant? Men det er så mye vanskeligere enn det egentlig skulle tro, fordi du har ikke lov til å kommunisere om spillet. Foran meg her så er det 6 kort, du ser det er forskjellige farger på dem. Disse fargene sier hvor jeg kan gå videre, så hvis jeg har lyst til å gå dit, til den blå flekken der, så spiller jeg et blått kort. Men jeg kan også spille fra partneren min sine kort. Så jeg kan ta det blå kortet der hvis jeg vil, for å gå bevege meg dit. Og så et svart. Jeg kan spille så mange kort jeg vil for å bevege meg rundt på disse sirklene. Kortene i spillet er ganske kule også. Det er på en måte sånn følelseskort. Du ser her, det svarte kortet, det indikerer depressed, altså du er deprimert. Kortet kan ligne veldig på Dixit, hvis du har spilt det. Og det er fordi det er samme artisten som er bak, så det er veldig gjenkjennelig altså, stil på kortene. Men initiativet da for å spille kortene, det kommer fra de bunkene som ligger her foran deg. De bunkene viser på en måte hvilke følelser du ønsker å oppnå. Og siden det er et veldig sånn, vanskelig å kommunisere i forhold, så kan du ikke snakke om det. Du må bare vise følelsen, og så må motparten prøve å tolke signalene dine på en måte, og møtes på midtveien. Så tematisk sett så funker det veldig greit, selv om det er et utrolig abstrakt spill. Så, på turen min så flipper jeg opp et kart. Det er da sinne. Nå skal jeg prøve å få min markør på sinne, altså en rød. Jeg må stoppe en rødt signal. Jeg kan spille et rødt kort, bare med å betale det. Legge det vekk. Flytte et rett dit, og da har jeg oppnådd målet mitt. Da er det tatt. Så er det din tur. Du skal oppnå tristhet. Da må du komme med svarten. Og du har en svarten rett ved siden av deg. Du spiller et svart kort, enten fra deg selv eller fra meg. Sånn. Og du har klart det. Men det er en liten hake til. Du skjønner det at det er sånn balanse med følelser. Du ser her nede, så er det da sånn balanse som viser hvor stabil du er. Om du er balansert, eller om du er sinne, eller om du er glad, eller noe sånt. Du ønsker hele tiden å være midt på treet. Så hvis jeg beveger meg inn på svart nå, så går det ned et hakk her, på den siden. Så nå er du ikke balansert. Hvis du hadde endt opp på null, så er du balansert, og da kan du trekke opp kort igjen, sånn at du får full kort. Men nå får du ikke trekke opp kort, fordi du ikke er balansert. Det samme gjelder meg i sted. Jeg tar inn på en svart, så er jeg også litt i ubalanse. Jeg får heller ikke trekke kort. Så du må hele tiden passe på at du kommer tilbake på null, sånn at du får nye kort igjen. Ja. Hvis ikke du får nye kort og ikke kan bevege deg, så er spillet over, og du tappte. Du så kanskje at kortene har 2 forskjellige farger på seg, og det er en grunn til det også. Det handler litt om hvordan du posisjonerer deg på brettet i tillegg. Du ser, på midten av brettet så er det en linje som skiller venstre fra høyre. Så hvis jeg går på venstre side her, så er det ingen problem. Da viser jeg venstre side av kortene mine. Men hvis jeg ender turen min på høyre side nå, på den blå her for eksempel, så må jeg skifte om til å vise de høyre side av kortene mine. Og nå ser jeg et problem. Ja, det er svart på begge sider, så jeg må ha et svart kort for å komme videre. På denne siden her var det ingen svarte, det var det her. Hvis partneren ikke har svarte kort, eller klarer å få tak i svart kort på sin tur, så kan jeg ikke gjøre noe på min tur, og det er game over. Så du er veldig forsiktig med å gå og bytte side, for da plutselig så har du noe annet som du ikke har lyst på. Når vi er ferdig med en bunke, så har vi lov til å gå inn på neste sirkel. Da er det litt vanskeligere å navigere, men vi kan også gå ut og inn. Men vi er nødt til å ende opp på denne sirkelen her for å klare målet vårt. Når den bunken er klar igjen, så kan vi gå på den innerste sirkelen her. Og da er målet at begge to kommer inn i midten på samme tur, eller samme etter hverandre, og begge er balanserte. Og det er ganske tricky. Der har du på en måte utfordringer. Men det verste med spillet, du kan ikke kommunisere med hverandre om spillet. Så hvis jeg ser en veldig god løsning, eller noe du ikke må gjøre for å ta på meg, så kan ikke jeg si det. Jeg kan ikke si eller noen ting. Det skal være null kommunikasjon om selve spillet. Ja, snakk om vær, snakk om vind, snakk om forhold, men ikke om spillet. Og det er ikke så lett som du skal tro. Det er vanskelig å holde seg tilbake igjen. Det er vanskelig å... sånne ting. Det er veldig gøy. Det er det. Så dette er et veldig, veldig kult spill for 2 spillere. Et samarbeidsspill, ikke minst. Det tar veldig kort tid å spille, og du vil gjerne prøve igjen. For det gikk ikke så bra, så vi prøver igjen, og så videre og så videre.
Så spillet ganske vanskelig, og du kan faktisk spille enda vanskelig også hvis du endrer på noen regler. Men jeg synes det et kjekt spill, og det også for fagblinde. På andre siden så har du et som for de som ikke fagblinde, men jeg liker jo begge siden like greit. Det greit å ha symboler som viser hva som var. Så Then We Hold Hands, det en fin anbefaling for meg. Det veldig fine kort, det veldig fint tematisk, og det funker veldig bra. Og du trenger som sagt ikke å være kjæreste eller noe for å spille det. Du kan spille det med en venn, eller spille det med noen andre, hvem som helst, fordi det et bra spill, rett og slett. Ok, takk for at du så på denne episoden av Brettspillen Takras. Håper å se deg inn i neste. Og husk, du kan alltid sjekke inn på patreon.com/takras for å se hvor noen kan støtte meg finansielt. Og du kan stemme frem til neste spill jeg skal anmelde. Det også veldig kult. Ok, takk for nå.